Yes, så fint. Kjekt å se dere alle sammen. Det godt med søndag. Det fint å være sammen. Det så fint det som Maria innledde med. Det at vi en familie. At vi har en samhørighet. At vi sammen på tvers av generasjoner og så videre. Det utrolig flott. En samhørighet. Det å kunne tilhøre et fellesskap. Det for min del, så utrolig godt. Og det et fellesskap som vi skal fortsette å prate om i dag. Vi i en serie som vi begynte forrige søndag, som på en måte handler om trofasthet. Og sist søndag så snakket jeg om trofasthet i forhold til forsamlingen. Trofasthet i forhold til menigheten, at menigheten, oss, det et vitnesbyrd på Jesus når vi kommer sammen. Og så sa jeg noe om de ulike aspektene ved det å kunne tilhøre og være en del av en menighet. At menighet, det ikke noe vi betrakter. Menighet, det ikke noe vi ser på. Men menighet, det noe vi inviteres til. Menighet noe vi inviteres til å delta i. Være sammen, ha en samhørighet, et fellesskap. Og i dag så skal jeg fortsette å snakke om trofasthet i forhold til fellesskap. Og denne søndagen så skal vi lese den samme teksten som vi leste forrige søndag fra Apostlenes gjerninger kapittel 2. Og da står det akkurat sånn som det sto forrige søndag. I hvert fall så står det, de holdt seg trofast til apostlenes lære og fellesskapet. Til brødsbrytelsen og bønnene hver og en ble grepet av ærefrykt og mange under og tegn ble gjort av apostlene. Alle de troende holdt sammen og hadde alt felles. De solgte eiendommene sine og det de ellers eide. Og delte ut til alle ettersom hver enkelt trengte det. Hver dag holdt de trofast sammen på tempelplassen, og hjemmene brøt i brødet og spiste sammen med oppriktig og hjertelig glede. De sang og lovpriste Gud, og var godt likt av hele folket, og hver dag la Herren til nye som lot seg frelse. Jeg vet ikke hva du tenker, men når jeg leser denne teksten her, så tenker jeg mange ganger at dette på mange måter en ganske så radikal tekst. Alle de troende holdt sammen. Altså, ok, den kanskje grei. Den vi kanskje med på. Men de hadde også alt felles. De solgte eiendommene sine og det de eide, og så delte de ut. Så delte de ut hver enkelt sånn som de trengte det. I denne forsamlingen som vi leser om her, i dette fellesskapet, så det en enorm tjenestevilje. Og det en enorm raushet. Jeg tror ikke det at teksten lærer oss at vi nå etterpå skal gå hjem og så legge ut husene våre på finn.no før vi møtes igjen i kirka litt senere og så deler eiendelene mellom oss. Jeg tror heller ikke vi skal legge lista der at vi skal ha alt felles. Men jeg tror det at teksten utfordrer oss. Og jeg tror teksten utfordrer oss på fellesskap. Og jeg tror teksten utfordrer oss på raushet. Jeg tror teksten utfordrer oss på det å se hverandre, og det å hjelpe hverandre. Og så tror jeg teksten også utfordrer oss på materialisme. Og så har jeg lyst til å stille spørsmålet, hvordan kan dette, det som vi leser om her, hvordan kan dette se ut i vår hverdag? Hvordan kan det se ut i dag? Hvordan kan disse eksempler, dette med å dele med hverandre, hvordan kan det se ut for oss i dag? På hvilken måte kan dette utfordre oss? For en del år siden så var jeg på et seminar med en svensk pastor og forfatter som heter Runar Eldebo. Runar han pastor i Svenske Misjonskyrkan og mye brukt i undervisning, også utenfor Sverige. I hvert fall, Runar fortalte om da han og kona hans hadde begynt som nytt pastorpar, og så hadde de flyttet til en ny by. Og så flyttet de inn i et helt nytt nabolag. Og etter kort tid, de hadde bare bodd der et par uker, så inviterte de det nye nabolaget, så inviterte de på en måte alle naboene på middag. De dekte langbord, de pynta med hvit duk, de tente stearinlys, og så lagde de den beste maten som de kunne tenke seg, og etter hovedrett så forberedte de med kaffe og dessert. Et skikkelig herremåltid, de sparte ikke på noe. Kvelden den kom. Og de innbytte nye naboene, de fylte opp stua til Eldebo-paret. Praten, den gikk lett. Men så var det en nysgjerrighet. Det var en stor nysgjerrighet hos disse nye naboene. For de kom sammen der, og så var det nysgjerrighet.
Blant disse naboene så var det litt sånn her, hvem disse? Altså, hvem disse nye folka som etter bare et par uker inviterer alle oss hjem til seg på middag? Hva dette for folk? Og så setter de seg til bords. Runar han ønsker velkommen før han sier med et lite smil om munnen. Og så ser han på de nye naboene sine og så sier han heldig dere. Heldig dere som har fått oss som naboer. Fordi vi her. Fordi vi ønsker å hjelpe til. Hvis dere trenger å låne bilen en ettermiddag, så det bare å spørre om det. Hvis dere trenger hjelp med barnevakt, eller for å hente guttungen på fotball, vi stiller opp. Det vet jeg det sånn, at vi stiller opp for dere. Hvis det noe vi kan hjelpe med, og hvis dere ber oss om det. Vi kommer. Jeg skal innrømme det at jeg husker ikke så mye annet av undervisningen til Runa den dagen i Oslo. Jeg husker heller ikke så mye av noe av det de andre underviste den dagen. Men historien om gjestfrihet, historien om tjenerskinn, den historien, den husker jeg. Fordi det gjorde så inntrykk, og så ga det meg et forbilde. Og så ser jeg det at dette gir meg noe å strekke seg etter. Jeg vet ikke hva du tenker. Jeg vet ikke hva dere tenker. Jeg vet ikke hvor du er. Men jeg lengter etter mer av dette. For min egen del. Jeg ønsker for min egen del. Jeg ønsker å ha en raus livsstil, hvor jeg ikke redd for å tjene og hjelpe andre. Jeg drømmer om et raust, inkluderende menighetsfellesskap, som i tillegg til å komme sammen på søndager, også kan tjene og hjelpe hverandre i hverdagene. Ikke som en sånn der ekstra aktivitet, som altså, nå skal vi liksom også gjøre dette på toppen av alt andre vi gjør, for det kan bli så fryktelig travelt. Men at det kan være noe som vi gjør litt sånn underveis. I hverdagene, når vi møter folk, når vi på en måte underveis, at vi kan ha en sånn type hverdagskristendom. En nød for å hjelpe som fødes i hjertet. Historien fra Apostlenes gjerninger og historien fra Sverige forteller om en nød. En nød for mennesker, en nød for å tjene og en nød for å bygge fellesskap. Å hjelpe og tjene på denne måten, det kan på ingen måte påtvinges utenifra. Men det må komme fra hjertet. En nød som må fødes og som igjen blir vakt til livet og satt ut i virke. Tidligere så stilte jeg spørsmålet, hvordan kan dette se ut i dag? Altså, det som vi leste om den første kristne menighet, hvordan kan det se ut i våre hverdager? Som sagt, jeg tror ikke vi skal selge alt og dele opp alt. Jeg tror ikke vi skal ha alt felles, men jeg tror at vi kan invitere på middag. Jeg tror det mange som kan ha tid til å hente et barn på trening eller kulturskole, hvis tiden til foreldrene ikke strekker til. Noen kan sitte barnevakt, mens andre igjen kanskje kan hjelpe til med noe praktisk. Noen trenger kanskje hjelp til å handle, mens andre skulle gjort hagen klar før vinteren og fått inn utemøbler og så videre. Mens andre igjen trenger kanskje akkurat nå hjelp til å skifte dekk på bilen. Det er få ting som rører hjertet mitt så mye som når jeg får høre historier fra noen som har handlet for eller hjulpet noen på en annen måte. Det er få ting som setter så store og så dype spor. I vår kultur og i vår hverdag så tror jeg at dette er krevende. Og det er vanskelig. Det er mange ganger vanskelig å skulle tilby seg å hjelpe. Og ikke minst, det kan være fryktelig vanskelig å spørre om hjelp. Men tenk om vi i første omgang som menighet. Tenk om vi som forsamling, som menighet, som Misjonskirken Bryne, tenk om vi kunne vært med oss å endre på den kulturen. Tenk om en trofasthet til fellesskap, til forsamling og hverandre, kan gi oss en trygghet. At det kan gi oss en trygghet til å hjelpe. Og ikke minst en trygghet til å be om hjelp. I en menighet som vår, så finnes det så mange som har et ønske om å hjelpe.
Og samtidig så finnes det også mange som kanskje kunne trengt hjelp til noen ulike ting og så videre i hverdagen. Tenk om vi kunne hatt en trygghet, at vi kunne vært rause med hverandre i forhold til akkurat det. Og ikke minst i forhold til brynene og naboer og så videre. Tenk om vi kunne vært med og så påvirke kulturen. At det greit. Det greit å kunne være med og tjene. Det greit å kunne være med og hjelpe. Og ikke minst, det greit å be om hjelp. Menighet, det på mange måter som en familie. Og innad i familien så vi mange ganger ikke så redde for hverken å spørre om hjelp eller tilby oss å hjelpe. Hva skal til for at en sånn kultur også kan prege oss som fellesskap? Hva kunne det betydd for den enkelte av oss? Og på hvilken måte kunne det vært et vitnesbyrd for Bryne og for Jæren? I tiden etter apostlene og fram til år ca. 350, altså på en måte fra tiden fra dette ble skrevet, fra dette fellesskapet, og ca. 300 år fram, så var det en voldsom forfølgelse av de kristne. Troen den måtte fornektes, hvis ikke, så var det slutt. Hvis ikke, så ble man brent på bål. Kvinner, menn og barn måtte bøte med livet under keiser Nero, og senere under keiser Diokletian. Men det var noe. Det var noe med disse kristne. For selv under forfølgelse, under tortur og drap, så møtte de sine bødler på en helt annen måte enn det som ble forventet. De møtte bødlene sine med kjærlighet. De møtte motstanderne sine med kjærlighet. Og så møtte de hverandre med kjærlighet. En kjærlighet som stakk så enormt mye dypere. Kirkefader Tertullian skriver om fremveksten av evangeliet i det andre århundret. Og så skriver han om kjærligheten de hadde til hverandre og til alle andre. Gjennom en enorm forfølgelse, hvor kristne ble henrettet, så var det kjærligheten som alltid sto sterkest. Årsaken til framgangen for de kristne var deres innbyrdes kjærlighet. Hedningene sa om de kristne, se hvordan de elsker hverandre. Skriver Tertullian. Hva var grunnen? Hva var det som på en måte var bensin på bålet? Hva var det som gjorde at kirken vokste fra en liten gruppe i apostlenes gjerninger og de neste århundrene framover? Hva var det som var det avgjørende? Jo, det var kjærligheten. Det var kjærligheten som de hadde til hverandre og til alle andre. Se hvordan de elsker hverandre. Se på dette fellesskapet. Se på disse. Se den kjærligheten de har for hverandre. Se hvordan de elsker hverandre. Det var gjennomgangsmelodien. Når hedningene skulle omtale de kristne. Altså, hedningene, de som ikke trodde, de som sto på utsida, de sa gjerne, altså, si hva du vil. Altså, si hva du vil om denne gjengen som følger denne mannen Jesus. Altså, tro på det eller ikke. Men ingen kunne ta de på trofastheten og kjærligheten til hverandre og alle andre. En kjærlighet som ikke var påtvunget, men en kjærlighet som kommer innenfra. En nød for mennesker og en nød for evangeliet. I Matteus kapittel 8 og 9 så Jesus ute på vandring, sånn som Jesus ofte var i sammen med sine nærmeste. Overskriften i Matteus kapittel 8, det Jesus gjør under. Og gjennom kapittel 8 og 9, så det nettopp det Jesus gjør. Jesus han møter behov, og Jesus sin nød for mennesker driver han til handling. Jesus hadde nød. Jesus hadde stor nød for mennesker. Jesus han elsker å møte mennesker der de er, og det var bakgrunnen for hans komme i første omgang. Nøden for å se mennesker fri, nøden for å se mennesker frelst. Og gjennom kapittel 8 og 9 i Matteus evangeliet, så møter vi mange ulike mennesker. Vi møter den spedalske mannen, offiseren i Kapernaum, Peter svigermor, den lamme Jairus datter, og mange andre mennesker, ulike historier, men med det til felles at Jesus han så dem, og Jesus møtte deres lengsler. Det må ha vært travelt. Det må ha vært travelt for Jesus og
disiplene til tider. Og for Peter og alle de andre må det ha vært mange sterke inntrykk å ta inn solfyllte dager i Kapernaum eller langs Genesaretsjøen. I slutten av kapittel 9 så kommer det igjen mange mennesker til Jesus, og så står det blant annet Jesus vandret nå omkring i alle byene og landsbyene. Han underviste i synagogene deres, forkynte evangeliet om riket og helbredet all sykdom og plage. Og da han så folkemengden, fikk han inderlig medfølelse med dem, for de var forkommende og hjelpeløse, som sauer uten gjeter. Da sa han til disiplene sine, høsten er moden, eller høsten er stor. Høsten er stor, men arbeiderne få. Be derfor høstens herre sende ut arbeidere for å høste inn grøden hans. Hva er det det står? Jo, det står blant annet at Jesus fikk inderlig medfølelse. Inderlig medfølelse med alle disse menneskene. Og så henvender han seg til disiplene sine, og så sier han høsten er stor. Høsten er stor, med andre ord, det finnes så mye nød. Det finnes så mange mennesker å møte. Det finnes så mange lengsler. Det finnes så mange mennesker som trenger å bli sett. Og videre så sier Jesus, arbeiderne få. Be derfor høstens herre drive arbeidere ut. Det er Herren. Det er han som må drive arbeidere ut. Men hva skal være drivkraften til tjeneste? Jo, det skal være en inderlig medfølelse. En lengsel etter å møte og se menneskers behov. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg trenger en stadig fornyet nød i mitt hjerte. En nød for mennesker, en nød for by. En nød for lokalsamfunn. Og det er en nød som ikke kan komme utenfra. Men den nøden, den må fødes. Den må komme fra hjertet. Og det er noe som Jesus kan gjøre. Og jeg vet for min egen del at jeg trenger til stadighet. Åpne opp hjertet mitt. Og så sier Jesus at du må fylle med din kjærlighet. Din kjærlighet for mennesker. For byen. For landet. Og så videre. En nød for å se. For å tjene. For å hjelpe. Og jeg tror i samfunnet vårt, det kan bli så kaldt mange ganger. Og så trenger vi, og så be Gud om akkurat det, at han skal åpne hjertene våre. At hjertene våre kan holdes varme. At de kan være i brann av Jesus, tent av den hellige ånd. En nød. Vi begynte denne talen med de første kristne i apostelens gjerninger, og vi skal avslutte der. De delte alt, de hadde alt felles. De hadde en stor omsorg for hverandre og byen de var en del av. Og avslutningsvis, i det stykket som vi innledet med, så står det at de var godt likt av hele folket. Folk i byen satte dem høyt. De var til glede, de var til velsignelse. Og hva var det som drev dem? Jo, det var en nød. En nød, en nød for mennesker, en nød for å forkynne og vise og være gode nyheter. Og som sagt, jeg trenger til stadighet å be Gud vekke opp mitt indre og gi meg en nød. Så jeg, ved hans nåde, kan være hender og føtter for han i min hverdag. Og så videre be om at vi som menighet, at vi alle sammen skal få lov til å være akkurat det. Mange ganger, det trenger ikke koste oss så mye, men det kan bety så uendelig mye for dem eller de det gjelder. Se hvordan de elsker hverandre. At en nød skal brenne, en nød skal skinne, slik at vi til stadighet, ja, kan være til glede og velsignelse for de mennesker som vi møter i hverdagen vår. At det kan være litt sånn. Se hvordan de elsker hverandre. Se hvordan de elsker hverandre, en kjærlighet som kan være levende, og en kjærlighet som kan være smittende. En av mine store lengsler, det er det at vi kristne, vi som kaller oss kristne, at vi skal bli kjent for det vi er for. At vi kan være kjent for kjærligheten til Jesus. Kjærligheten til hverandre, og kjærligheten til alle andre. At vi kan få lov til å elske mennesker inn i himmelen, og at Guds godhet og nåde skal lede til omvendelse. At vi kan ha et trygt og godt miljø
Og vi kan komme som vi er. Og skal mennesker få et møte med Guds kjærlighet. At du og jeg også, at vi kan komme. At vi kan komme til kirka, for her er det godt å være. Her kan vi komme med våre feil, med våre mangler, med vår tilkortkommenhet. Og så kan vi komme med vår glede, og med det som er bra, og alt. Men at vi kan komme, at vi kan ha en, at vi kan ha en kultur, hvor det er plass, hvor det er rom for oss, hvor det alltid er en ledig plass rundt bordet. Hvor vi kan ha nød og en kjærlighet for hverandre. Skal vi be. Herre, må du vekke opp mitt indre. Herre, må du vekke opp vårt indre. Herre, må du gi oss av din kjærlighet og din nød.